Da Todd annonserte Fallout 76 på E3 i år, så kan jeg ikke lyve og si at jeg ikke var spent. Jeg synes ideen om en multiplayer Fallout der du skulle bygge opp Appalachia virket utrolig kult. Spillet fikk jo en god del oppmerksomhet fra starten av, og mange var veldig skeptiske, men jeg og sikkert en god del andre falt ganske pladask for de gode ideene og retorikken som Todd Howard kom med i selve presentasjonen. Jeg fikk aldri tid til å spille selve betaen, men fulgte ganske nøye med både på YouTube og Reddit om hva folk syntes, og det var ganske tydelige til at de fleste ikke var så veldig fornøyde. Så da jeg satte meg ned noen uker senere på releasedagen, kjente jeg at jeg grugledde meg litt til å gå inn i denne verden. Og nå som jeg har spilt dette spillet de siste 7 dagene, så kan jeg endelig si hva i helsike er dette for noe? Out of an orange colored sky. Jeg synes egentlig det var ganske sært egentlig at Bethesda bare skulle ha en beta 2 uker før de faktisk skulle release spillet, og jeg ble egentlig enda mer bekymret da jeg så hvordan denne betaen så ut. Fordi meningen med denne betaen var jo at spillerne skulle ødelegge spillet så mye som mulig, men det er jo litt vanskelig når det allerede er så ødelagt som det bare går an å bli. Og nå vet jeg at Bethesda faktisk har brukt litt tid på det, for det har de sagt, at de har jobbet veldig hardt og brukt mye tid på det. Men jeg må helt ærlig si at dette virker som et av de mest rusha spillene jeg noensinne har sett. Så jeg var i grunn ganske forberedt på bugs og masse annet gærent da jeg satte meg ned med det endelige produktet. I starten virket alt helt greit. Jeg våknet opp i rommet mitt og gjorde meg klar til min daglige identitetsskapelse før jeg begynte å bevege meg mot utgangen. På veien møtte jeg en annen fyr, dessverre var han stum og hadde sosial angst, regner jeg med, siden han ikke vinket tilbake. Jeg plukket opp stimpacks, rent vann, perk cards og partyhatt før jeg trådte ut til verden. Så langt, så greit egentlig. Denne verden som jeg ble møtt med er 4 ganger så stor som den i Fallout 76, nemlig Appalachia. Og det er faktisk noe av det beste med dette spillet. Og kanskje noe av det som også virker da minst rusha. Fordi denne verden er fullpakket med masse forskjellige områder, men greier fortsatt å gi deg den ensomhetsfølelsen som passer så bra inn i en postapokalyptisk verden. Om du så gikk gjennom en fargerik skog eller langs forlatte togskinner, ville det vakre soundtracket transportere deg rett inn i denne forlatte verden. Og når man først er her, så må man jo så klart utforske litt. Og dette er nemlig en verden med masse forskjellige biomer, byer, forlatte radiostasjoner, vannparker og masse, masse gøy. Og så klart er jo Bethesda fortsatt flinke til dette med environmental storytelling. En av tingene de har valgt å ikke vrake i dette spillet som vi alle er så glad i. Så ja, dette var den verden jeg trette ut i. Klar til å utforske, finne mine likemenn og sjekke ut questene. Og det var nå problemene begynte å oppstå. Bethesda er kanskje mest kjent for storytelling og NPC-ene sine. Så det var akkurat derfor de valgte å vrake dem til dette spillet. I stedet for å ha NPC-er med dype bakhistorier og spørsmål som får deg til å undre om livet, så møter du her noen utrolig artige roboter med cheesy replikker som vil få deg til å nesten le deg skakk ihjel. Og ikke nok med det, de er ganske kravstore også nemlig, fordi hvis vi har tatt bort alle NPC-ene, hvem skal vi liksom hjelpe da? Hvordan skal vi få questene? Altså, det er jo ikke bare mennesker som trenger hjelp her i verden. Det er jo så klart også disse stakkars små robotene. Problemet er da at roboter og mennesker er ikke helt samme greie. Og de trenger hjelp med litt forskjellige ting. Så i stedet for å sende deg ut på en lang quest som du koser deg masse med, så blir du her bedt om å dra noen kilometer nord for å kanskje fikse et eller annet, en pumpe på en vannpark. Og så må du dra 1 kilometer sør for å plukke opp 10 ølflasker i en helt forlatt by. De har i bunn og grunn egentlig gjort dette ganske enkelt ved å lage 3 forskjellige quest-typer som robotene kan gi deg. Nummer 1, som jeg kaller rydd slash fiks dette for meg, som befinner seg 100 kilometer i motsatt retning av dit du egentlig har lyst til å gå. Nummer 2,
Du må følge noen hit uten at du mister dem, for du vil vel ikke la roboten gå seg vill? Og fordi Escort Mission så klart det beste med alle videospill, hvem liker vel ikke å passe på en helt hjelpesløs og treg karakter i en halvtime? Og nummer tre. Kan du drepe disse bølgene med fiender som plutselig kommer og skal angripe akkurat her? Fordi innimellom så skjer slikt bare at en random robot ute i verden bare blir angripet av hundrevis av supermutanter av ingen grunn, og du må beskytte den, fordi roboten kan jo ikke beskytte seg selv, selv om de jevnlig angriper deg også. Men slapp av, hvis du ikke noen fan av roboter, så kan du også få questene fra andre ting, nemlig fra mennesker. Men du sa jo det ikke var noen mennesker i dette spillet. Nei, det ikke det. Eller jo, det det, men alle døde. Og ja, det disse som gir deg questene. Gjennom notater og holotapes og terminaler som de legger igjen hjerteskjærende beskjed på. Og dette jo også veldig spennende quester. Kanskje de ber deg om å lage litt rent vann? Eller kanskje de ber deg finne noe for dem? Så skal du bringe det tilbake til dem, men oi! De ligger døde på bakken! Hvem skulle ha trodd slikt? I et spill som vi allerede vet ikke har noen mennesker i seg, så blir vi møtt med et dødt menneske når vi endelig skal møte den personen som ga oss questen. Og jeg hadde faktisk håp noen ganger, da det virket som en faktisk ekte person snakket til meg. Men, nei, vi var døde jo. Og problemet med disse questene at konklusjonen jo alltid den samme. Du finner en person som ligger død, noe som du kunne forvente fra før, fordi alle i denne verden døde utenom de andre spillerne. Så ja, ikke det litt av en overraskelse, en utrolig plot twist. Dette her lukter Game of the Year Award nå. Hvis du kanskje ikke den person som så glad i story, lore eller quests, så slapp av. Fallout 76 har tenkt på deg også. Det nemlig stappfullt av fiender her som du og vennene dine kan knerte ned på 1, 2, 3. Du har både muterte dyr, muterte mennesker og mytologiske monstre fra West Virginia. Men det blir jo kanskje litt teit om det faktisk stor variasjon av disse rundt omkring på mappet, ikke sant? Derfor har Bethesda gjort det utrolig lure og bestemt seg for å fylle opp hvert eneste sted, enten med horder av scorched, som så å si brente zombier, for du som kanskje ikke så inne i Fallout-verden, eller supermutanter som svære, grønne troll. Enkelt forklart. Og du heldig, så får du kanskje noen gode og onde roboter med på dette kjøpet. Ja, ja, tenker du. Man får vel fortsatt en god fight, ikke sant? Ja, altså, jeg kan si dere at jeg koser meg, jeg sneker meg rundt, headshotta hver og en i løpet av noen minutter, løp ned, lute absolutt alt, og gikk videre til neste by. Noen av dere tenker kanskje at dette en veldig pysete måte å spille på. Det det ikke, jeg synes bare det veldig gøy å føle meg som en snikskyter, ok? Uansett, så kan du jo så klart gjøre det på en helt annen metode ved å bare kjøre rett inn i alle sammen. Fordi disse fiendene ikke akkurat veldig vanskelig å drepe. Det bare kommer innimellom utrolig mange mot deg på en gang, slik at du rett og slett ikke engang får oversikt over hvordan du skal drepe dem, og innimellom så bare bestemmer de seg for å ikke bli skutt. Så det var en rask liten oppsummering av mine eventyr i Appalachia. Så da burde vi kanskje get a bit serious på noen av delene her. Altså, verden her faktisk helt utrolig vakker. Men herregud, den fortjener ikke den grafikken som tatt i bruk her. For å si det enkelt, så trodde jeg at jeg kjørte spillet på enten low eller medium settings. Så jeg ble ganske overrasket da jeg fant ut at jeg kjørte det på high og ultra settings. Og jeg mener, når du ser på noen av de spillene vi har her ute nå, og som som på vei, jeg mener Witcher, Cyberpunk, Nier Automata, det kanskje ikke helt samme greie. Men jeg føler grafikken kunne tatt litt sånn et lite hakk opp, og jeg vet grafikk har ikke, det ikke det som utgjør et spill, men nå har du jo faktisk litt å si for hvordan spillet oppleves når du spiller det. Og når jeg kan gå rett gjennom busker og samtidig se pikslene de bygget opp av, så det ikke så immersive. Men ja, det jo faktisk gøy at det faktisk masse steder å utforske i denne verden. Men problemet at det ikke noe annet å gjøre her. Altså, alle questene jo enten dønn kjedelige eller helt like. Du kanskje heldig å finne noen greier innimellom. Men jeg mener, det jeg har gjort i dette spillet å løpe rundt, drepe fiender, lute, og så kaste alt jeg ikke trenger, fordi det for tungt for meg å bære.
det er det jeg har gjort. Kanskje jeg fikser litt våpen og sånt innimellom. Kanskje jeg bygger meg en base, men hvis jeg logger ut og inn i spillet igjen, da den basen borte og jeg må bygge den opp på nytt. Fordi det kan jo ikke komme i veien for noen andre spillere. Og greia er, jeg synes faktisk det er veldig gøy å løpe rundt og lute. Men det er ikke så gøy når du finner det samme om og om og om igjen. For jeg tror seriøst jeg har funnet det samme våpenet 100 000 ganger nå, fordi hver eneste Scorched har de, og det er jo den eneste fienden du møter på i dette spillet. Innimellom så er du kanskje heldig da, og finner et litt sjeldnere, litt bedre våpen. Men da må du ha flaks hvis det våpenet skal være tilgjengelig for deg, fordi her er det nemlig våpen som er bundet til hvilket level du er i. Er du level 10, finner et våpen som er level 15. Sucks to be you. Det kan ikke du bruke før 5 leveler senere. Men ja, sånn alt i alt så tror jeg faktisk dette er det spillet med minst dybde jeg noensinne har spilt. Ikke bare er det ingenting å gjøre her, men alle fiender du møter på er helt like, og det er faktisk masse lore i spillet her, men mesteparten er ikke noe spennende å høre på. Halvparten av holotapesene varer i kanskje 7 minutter, og da er det kanskje en eller annen random person som snakker om du faktisk ikke bryr deg om i det hele tatt. Og når du kommer til craftingen i spillet, så er ikke den tiltalen i det hele tatt, spesielt siden byggmenyen er noe av det verste jeg har vært gjennom noensinne. Fordi jeg har spilt Fallout 76 på PC, og det er en så sinnssykt dårlig PC-port, at det å faktisk navigere seg rundt i menyen er ekstremt irriterende og veldig upraktisk. Og det er kanskje mange av dere som også lurer på hvordan multiplayeren er, men da må jeg bare si sorry, fordi jeg hadde ingen venner som ville spille med meg, så jeg har egentlig spilt det som et ensomt eventyr. Og det at det bare er 24 folk på dette mappet er ikke nok til at jeg får møtt så veldig mange av dem, og de få jeg møtte sa ikke hei til meg eller noen ting. Jeg har hørt veldig mye bra fra de som har spilt med venner, at folk har det veldig gøy med venner, men altså, hva er det som ikke er gøy med riktig gruppe venner? Altså, jeg så frem til dette spillet. Jeg så frem til at Bethesda skulle prøve noe helt nytt, og jeg tror faktisk dette kunne ha fungert veldig godt. Og det er nok noen der ute som nå tenker, men da er det bare bugs, de kommer til å bli patchet, så blir det bra og alt mulig. Og ja, det er ekstremt mange bugs som ødelegger en god del av spillet her, og ja, mye av dette kan bli patchet, men problemet er at det er ting, sånn grunnleggende ting med hvordan spillet fungerer, som er galt, og det går ikke an å patche. Bethesda sitt spill er kjedelig, uten sjel, med unntak av verden da. Og det byr ikke på noen utfordringer eller en bra nok sosial arena. Så dermed blir det i grunn en eneste svær verden der du kan gå rundt og drepe brente zombier i. Det enkleste å konkludere med er vel egentlig å si at Fallout 76 er det kakestykket av kaka som ikke har noe glasur på seg, ikke noe godteri på seg, er blitt laget med litt for gamle ingredienser og er fylt med masse rosiner som du tenkte du kunne overse, men som egentlig ødelegger hele spillet for deg. Du trodde ikke kakestykket kom til å bli så ille, men det ble det. Lykke til neste gang, Bethesda. Flash, flash, Alakazam. Wonderful you came by.